Flott, takk for hjelpen. Altså her skal vi gi en vurdering til slutt da. Vi kan si if poeng lik 10, den riktig, jeg får en større enn, jeg bare lager noe sånn tilfeldig her. 7, den. Ja, det her er ikke noe viktig. Da kan vi bare sette antall til 10.000, så kan denne der stakkars studenten holde på resten av skoleåret. Skulle han ha på grunn av å være hjem? Ja. Det er jo ikke akkurat programmering. Her kunne vi ha hatt en select-setning i stedet for meg. Hva? Bånd i bøtta, sier jeg. Ja, jeg endret det matteprogram. Den. Jeg tror det skulle gå bra. Her sier jeg. Og jeg har fått to deklarasjoner nå i current scope. I hvert fall en feil der. Tekstnavn after update. Hva var den sammen med den? Likte den ikke den? Jo, jeg forandret, men jeg har jo laget den her nå da. Jeg kommer jo hit. Det er navn. After etter. Jeg hadde skrevet before etter, så endret det. Det gjør jeg hele tiden endres. Skal vi se. Nei, men vi kan ta vekk den. Her er vi. Siden den er så dum. Sånn. Så går vi på denne her. Og så kaller vi denne X, da er det ingen kobling. Og så går vi tilbake til denne navn, og så sier vi vil ha en after update event. Der har han laget den, og så tar vi bare koden her. Og setter inn hit. Da må han i hvert fall være fornøyd. Resultat må vi definere oppi her. Kanskje han heter tekstpoeng. Valg opp, skal vi se. Den bruker vi bare her.
Og så hadde jeg definert noe på toppen. Nei. Ja, men da vet du, er vi i gang. Nei, det gikk fire greier. Nei. Jeg må selvfølgelig huske å nullstille den mellom hver gang. Det hadde jeg ikke gjort. Det var når vi er der. Hva er den verdien, var ikke det? De andre verdiene blir satt, men den... Da skulle det gå bra. Er det gjerne at det ikke skal være false? Det skal ikke være null, det skal være blank selvfølgelig. Og så ser jeg at de to her er kanskje usynlige på meg. Visible. Yes. Og så var det den. Ja, det er så mye sånn fikling, det sitter jeg med hele tiden. Jeg er lik blank. Jeg tror vi saver det her. Jeg tror jeg startet at det går. Ikke det? Lyser rødt. Jo, det lyser rødt. Jeg satt det på. Ja. Takk for at du passet på. Men denne gangen, det med den unntaket, ja. Der klarte det. Ja. Sånn. Navn. Er lik 24. Yes! Jeg har fått aldri fått to poeng. Ok. Det var noe tull med denne poengdelingen. Vi var kanskje kjappe da. Skal vi... Vi fikser den. Ja. Nei, nå begynner det tull igjen. Ja. Skal vi se, vi begynner her fra starten av. Tekst, navn, after update, poeng til null, nummer til null. R er lik blank. Vi gjør alt synlig. Det er vel fornuftig. Og så lager vi første oppgave. Lag oppgave, tell opp nummer med 1. Åja, oh, jeg tror vi er riktig. Og lager oppgaven, og den så vel grei ut. Og så... Poeng er lik 0, så starter du med 1 i antall. 0 poeng, og så lager vi første oppgave. Og så gir han svaret sitt. Her. Hvis jeg er resultat, så teller vi opp poeng med 1. Men den skulle være 0 i starten, så nå skulle han bli 1 nå. Jeg synes jeg har tatt opp til 2, jeg. Men after update, hva da? Når, ja, det er etter at du har trykket enter i R-ruta, det da? Så ja, når du trykker enter på det feltet. Det må jo ikke... Det er beskjedene må jo ikke komme... Da er det egentlig riktig. For du er på oppgave 2, men du har... Da må du ha i så fall opp... At du starter på ja, oppgave 0, da. Ja, jeg ser det. Det er litt... Vi kan ta vekk det her. Så ta de her, eller... Så her, vi det er bare litt uryddig. Vi tar vekk det der. Og så lager vi en...
Ja. Sånn. Og så, det er egentlig ikke så lurt med så mye automatikk. Vi legger ned knapper vi. Neste oppgave, for alle spiller litt for mye på en gang. Det var mye lurer, vet du. Properties. Kom neste. Event. Klikk. Den. Og hva var jeg kalt den her? Lag neste. Det var mye finere, vet du. Kom neste. Den. Så hvis jeg trykker på neste, så spør vi antall oppgaver, og skulle være 10. Da lager han en ny oppgave, sant? Så når jeg skulle lage en ny oppgave inntil vi kommer til 10, da er tekstnummer blitt lik 10. Lager vi den tiende, hvor teller vi opp tekstnummer? Det gjør vi, teller vi opp her. Nå. Kan det være håp? Jeg har ikke laget noen klask. Uff. 170 ganger 2, det er 19. Yes! Det har fått 1 poeng, oppgave nummer 1. Neste oppgave, oppgave 2. Aha! Hvorfor går han rett? Ja, vent litt. Nå begynner jeg å forstå. Du må ikke hente opp denne boksen her før du har gjort alle 10 oppgaver. Nei, jo. Men jeg tror at jeg må loope. Ikke med ife. Bare at den her kom neste. Den skal være usynlig. Hvor er koden min nå da? Der. Heldigvis. Yes. Lag oppgave, lager vi den første, og så den er grei. Og så sjekker vi resultatet, og da sier vi at den her kom neste sin, hvis det blir den. Da er den synlig fra nå av, etter første oppgave. Er det vel? Ja, riktig. Og så trykker han på den neste, og så her, vet du, er det bare bonde i bøtta. Exit. Yes. Eller, kanskje litt mer logisk. Vi gjør det her bare når vi kommer til slutt. Altså, så lenge tekstnummer er mindre enn 10, så lager vi nye oppgaver. Hvis den er 10, så lager vi den her. Nå vet du, de bygger jeg. Og da går jeg i view. Og så må jeg nok skrive navnet på nytt igjen. Åja, vent litt, vi skal gå ut. Er det den eller den? Yes. Nei, hvorfor er ikke den usynlig nå, da? Skal vi se, vi må... Jeg vil ikke at den skal være synlig enda. Men jeg mente jeg la den inn i form. Det var ikke jeg da. Du har ikke gjort den usynlig der.
begynne med? I plattertesten. Du må gå gjennom programmet før du får den i synet. Vent litt. Men vi finner ikke kodene mine lenger nå, skal vi se. Form load. Og jeg var der jeg skulle sette, jeg har jo satt på feil sted, jeg. Det var ikke der. Det var, jeg satt på feil sted, jeg trodde det var load, player load prosedyren nederst, det jeg var på gammel vane. Da. Sånn, nå virker det sånn som jeg vil ha det. Altså jeg kan si yes, kom vi kvitt denne modulen, jeg trykte på feil knapp oppi her. Hvis jeg sier, nå skal jeg kjenne. Altså er ikke det mulig å så unngå denne der, ja. Der, nå er ikke knappen synlig. Kai. Null poeng til nå. Oppgave nummer 1. Oi, minus. Dette kan vi jo selvfølgelig læreren få lov å angi. At han bare skal ha positive svar. Dette er minus 17. Da fikk vi en neste oppgave frem. Og så må jeg huske å glemme nullstille svaret et eller annet sted. 79 minus 52. Et eller annet. 20. Og så divisjon. Det er vanskelig. 8. Yes! Ok. Og så skal det gå det her da. Åja, jeg kan søke neste oppgave. Da får jeg bare oppgave uten riktig. Det er jo greit nok, hvis ikke du forstår den da. 5 riktig svar? Nei. Oppgave nummer 10. Ikke så bra. Ok, vi må nullstille resultatet her. Det er en idé som er plunder. Her kan jeg trykke module, class module, visual basic. Hva i? Ja, du må trykke på noe for å få den. Det er bra. Der. Ja. Ok, her må vi ha nullstille svaret, sant? Jeg tror jeg har en caps lock på deg her. Riktig. Nullstille svaret etter hvert svar. Ikke det greit? Her skal vi nullstille svaret til neste oppgave. Vi nullstille svaret til neste oppgave. Ja. Men sjekket jeg, så fikk jeg ikke galt resultat. Rett skyld om det var feil. Jeg følte det, men det kunne vært at det var noe tull der da. Lag oppgave. Ok. Vi velger en regneart 1-4. Vi kan jo kjøre i debuggingsmodus. Ok, da satt vi nummer til 1, så det er greit. Valgrop trekkes her til å være, men nå sa jeg F5, jeg skulle ikke det, ja shit. Trenger til. Eneste måten får det gjort kvitt denne på.
Da har jeg fått det. Valg opp er 2. Opp er regnark, som er minus. V1 her er lik 86. V2 er lik 49. Hvis divisjon, det er det ikke. Det er ikke pluss, det er ikke minus. Resultatet er lik V1 minus V2. Det er greit. NVID går ut hit. Og nå skal ikke det skje noe før jeg taster inn svaret her. Og nå taster jeg et feil svar. 23. Trykker Cash Return. 0 poeng. Neste oppgave. F9, F5. Ja, nå forsvant den. Jeg synes det er alt for komplekse, men sa ikke vi 0 til 20 på det? Ja. Så la oss sjekke hva som skjer der da. Jeg synes det blir for komplekst. Ja, du sa vel 0 til 20, jeg tror du bruker det. Og den delen, og så blir det svaret fra 0 til 20. Ja, det blir jo de siste to faktorene som er mellom 0 og 20. Ja. Jo, men V1 og V2 var ikke det vi sa var mellom. Ja, men jeg tror du tok resultatet. Ja, nettopp. Når vi, det virker over alt ellers, unntall på divisjon. Ja. Det verste. Vi ser, hva skal vi gjøre da? Men er det at du vil ha maks 20 på divisjonen? Det er hver enkelt verdi. Så kan, da sier vi, ja, vi kan jo bare fikse det, sant? At, altså, vi har V1 delt på V2 skal være like et resultat. Og det vi gjør her er at vi velger resultatet først. Sant? Hvis du tar maks 10, så bare så enkelt som det, så vil det jo bli 1 oppgave. Ta 100 nedover. V1 kunne da vært en, vi kan bare. Men her skulle vi garantere at ikke de blir større. Vi kan ikke trekke om igjen til vi får nye tall der, men det er litt dumt. Vi har 4 minutter å løse det her på. Altså, det er selvfølgelig å velge mindre verdi da. Ja. Så egentlig, hvis vi gjør det sånn, hvis vi sier, skal vi pynte på denne programmet vårt, else, her endrer jeg struktur, og som dere ser, så går det veldig fort. Hvis det er vanlige regnearker, så regner jeg på den vanlige måten. Hvis ikke jeg, så sier vi at resultat og da kan vi velge største, minste. Så vi deler de her, hvis han sa opp til 20. Vi kan velge mellom 1 og 10, for eksempel. Yes. Og så kan vi si at V1 er resultat ganger V2, og så må vi bare regne ut V2 på gamle måten. Da tror vi jeg døste. Så da håndterer vi den for seg selv, og alle andre regnearker for seg selv. Det var egentlig lurt å gjøre det sånn. Jeg håper jeg nå lastet ned det der på nytt igjen.
31 pluss 22, 53. Yes, da får vi nesten nullstille. Og det er 5. Yes. Og det er 25. Ja, så kan vi svare feil. 3. Riktig. 120 delt på 15. Ja, nå har vi, det blir 6, 7. En, to, tre, fire, åtte. Yes! Og så kan vi hoppe over en oppgave. Ja, ikke den, for den var så lett. Det var så vanskelig. Så var feil her da. Nittiåtte. Nei. Sju av ti. Jeg synes jeg skulle ikke ha den meldingen på sju av ti. Da tror jeg det er større enn sju. Ja. Større enn, var det større enn? Vi ser. Kommer det bare her oppe? Jeg sa, hvor mange poeng hadde jeg? 7? Ja. Det var ikke større enn 7. Nei, det var ikke det. Åja, oh, ja. Nei, det var større enn 5 da, ble det sant. Da ble det den. Er det her vanskelig? Plundret det, sant? Litt sånn frem og tilbake. Men det hadde vært mye lettere hvis man satt seg ned på forhånd og funnet ut hva man skulle gjøre. Når man tar det litt sånn på sparket, så blir det litt sånn at du finner ut, oi, vi må lage en oppgave til, og da er det kanskje best å ha en knapp. Og som ofte ser det ut av knapper på ting, for ellers går ting litt for fort for brukeren, sant? Da kommer det svar og oppgaver om hverandre. Det nye her er jo det randomized. Ja. Men det er selvfølgelig, da slår man opp på nett, og på eksamen, dere selvfølgelig får en beskrivelse av hva dere skal bruke det, så kaller dere i vei og håper på det beste. Men det dere ikke har muligheten til på eksamen, heldigvis, det er å teste det. Så da får ikke dere feil for sånne små ting. Sannsynligvis ser jeg ikke de heller, sant? Så det er jo veldig greit. For hvis dere har PC på eksamen, så vil dere bruke, altså, de har brukt masse tid på å ordne på sånne detaljer i det hele. Det som er poenget her da, er at vi har laget disse deklarasjonene her oppe. Regneart-typen. Vi leser inn fra lærerens fil, da han har sagt begrensningene på tall. Mokker det inn i tabellen her. Velger tilfeldig hvilken av disse fire vi skal regne med hver gang. Og så velger vi tilfeldige tall. Og så som alltid, når vi opererer den virkelige verden, så har vi fire regnearter pluss minus, ganging og deling. Og tre av de er veldig enkle, men den delingen er litt verre. Fordi vi har ikke lyst til å ha en tidel på tre og sånne ting, som gir oss desimalsvar. Så fikser vi det med å gjøre det feil vei, men da får vi litt problem med de her størrelsen på tallet, hva egentlig læreren mente med det. Sånt. Så, men det vi kunne selvfølgelig gjort var at vi kunne bare sjekke det resultattallet. Sånn som vi gjort når vi trekker et mindre verdi da, mellom 1 og 10 på det for eksempel. Da har vi egentlig løst problemet. Men det kunne hende læreren ville ha 200 delt på 10, sant, som en mulig løsning. Men 200 var over det området han hadde sagt. Sant. Så hva mener han når han sier at området skal være fra 1 til 20 på divisjon? Er det svaret skal være mellom 1 og 20, eller er det grunntallet inn som skal være mellom 1 og 20? Men nå har vi funnet en slags kompromis på det her. Så det som var oppi, det er å ha en sånn neste knapp. Så første oppgave lages med en gang du har skrevet navnet ditt. Neste oppgave lages når du trykker neste oppgave. For det er selvfølgelig rett at vi kan ikke gi neste oppgave automatisk, fordi at du trykker svar, så får du feil svarmeldingen, trykker du OK, men da vil du gjerne se på svaret ditt og hva du gjorde feil. Så det er egentlig bare dårlig brukeransnitt å legge automatikk der. Det er brukeren som skal styre hastigheten på det her, ikke maskinen.
Så denne after update i sånn tilfelle var dumt. Det er mye bedre at... men after update på navnet er helt greit, sant? For det, han skriver navnet til kreskretøren, og da er det greit. Mulig vi skulle hatt neste oppgaveknappen der, sant? Så du brukeren styrer det. Men første oppgaven kan du få automatisk. Så kan du selvfølgelig pynte på det programmet her, men i basis så har vi et program som regner. Og det som er poenget her, at brukeren regner i hodet, eller med kalkulator, eller med blyant og papir, men vi regner her. Så hvis det er pluss, så gjør vi en pluss. Hvis det er minus, så gjør vi minus. En gange, så gjør vi gange. Og da har vi det riktige svaret, som vi kan sammenligne med. Sant? Og det legger vi i en global variabel resultat, som blir helt oppe her, deklarert seg tilgjengelig i hele modulet vår. Greit. Da legger jeg det her på nettet, og så på mandag så begynner vi... Nei, mandag begynner å repetere. I morgen tenkte jeg å si litt om det programmet jeg holder på å lage nå. Yes.